Da blir den helt borte. Ja, men når du sprenger der nå, så slår det utover mot fjorden da, eller slår den i berget, tror du? Eller? Ja, det slår like raskt i alle retninger, så den blir helt pulverisert granaten. Ja, den blir det, ja. Ja, og så blir det splintet, og hvis det blir splintet, så går de ut mot sjø. Ja, vi kaster altså berget, ja, så du har et berget som liksom trygg bakgrunn, ja. Ja, trygg bakgrunn, så ikke det blir noe opp mot hyttefeltet bak. Ja, riktig, riktig, skjønner jeg, skjønner jeg. Ja.